Programmet presenteres av Bunnpris. Billig middag, raskt og enkelt. Turen gikk til Namdalen og til Grong. Og ikke minst, vi dro til en kuling som heter Jon Ivar, og han hadde Namsen-tune. Vet du, for et opphold, altså, jeg bodde i bobil, jeg beklager at jeg gjorde det for den plassen. Vi har vært behandlet som konger. Ja, det var helt utrolig fint, også gjestfritt. Det kommer aldri til å glemme. I tillegg så stod vi noen få meter under elva, kanskje Norges definitivt beste lakseelv, og tilbredda villaks. Og det en opplevelse som setter til meg i hvert fall. Altså, når det gjelder, vi har jo laget masse laks opp hjemme årene i programmene, men vi har nesten aldri kommet ut for villaks, og det to vidt forskjellige ting. Ja, det noe annet, det. Altså, vanlig laks godt det, men villaks, det noe... Det en sånn legendarisk råvare har blitt. Ja, ja. Så en utrolig fin episode. Men hva lager vi episoden? Du, vi varmrøker med litt pepper og trømme, veldig flatt brød til. Jeg fikk jo fersk laks på samme tur nå, men det en annen historie. Det en hel sesong. Ja. Men se på det, du. Det en fantastisk dag oppe i Lerne, så har vi søkt snøtt nedover, og vi på vei til Grong. Ikke Grong, men Grong. Lerne, herlig plass, fantastiske folk, fine råvarer. Ja, utrolig. Men nå er Grongen coming up. Du skal jo realisere den gamle drømmen, Lars-Erik. Du skal jo fisk laks. Jeg skal fisk laks, men det heter ikke jeg skal prøve å få laks. Men uansett, vi skal lage laks. Vi får jo laks, vi legger så langt via Namsen. Vi skal lage elg, det sier seg selv når vi er i Namdalen. Vi skal innom frilansgris. Vi skal lage ribbe derfra, det gleder jeg meg skikkelig til. Og vi skal lage en blåbærsuppe. Og det er ikke så ofte vi lager dessert. Jeg ser virkelig frem til det fiskegreiene. Så å lage mat av en villaks, det er ikke noe du gjør ofte. Da. Og en selvfisket villaks også. Forhåpentligvis. Det er noe med villaks, det er en litt sånn mytisk råvare som jeg gleder meg til å ta tak i. Men heldigvis, altså, vi har jo forberedt deg med nyan her for mange måneder, så, men dere med villaksen var jo en liten sånn... Det er jo en sånn... Det kan gå til dundas, altså. Jeg har planlagt taco hvis det ikke blir villaks på altså, det er bare å bestille det. Her må du faktisk fisk. Det må du jakt på. Men det skal jeg fikse. Har du med vest og sånn? Har du med utstyr, ja. Vadera og... Ja, vadera, ja. Velkommen. Da jeg på Namsen-tunet, og et fantastisk paradis for alle. Og jeg sitter her med to som jobber med det her. En Jon Ivar og Karina. Hva er dette her for noe? Nå setter vi rett på kanten til Namsen-vassdraget, som er et av det største og viktigste laksevassdraget både i Norge og i hele Europa. Egentlig. Her blir jeg tatt utrolig mye, og fin laks, store fangster gjennom sesongen. Det har ryktet seg helt ned til Inntrøndelag og innherred at året i år har vist vært veldig bra. Mm. Det har vært bedre inn på lenge. Mye stor laks, mye laks, og det er veldig godt hold på laksen. Veldig fin matfisk. Så året her har vært vanvittig bra. 32 tonn laks er fisket opp ikke Namsen, hele Namsen-vassdraget i år. Vi sitter her på Namsen-tunet, og det ser ut som en mini-eventyrby. Ja, vi har skapt, jeg og familien, da, vi har skapt noen ting i lag her, da, som en knoppskjøtning ut av verdiene i elva. Og Namsen betyr såpass mye at vi kan investere opp imot 20 millioner for å skape noen ting langs elva her. Da. Og vi begynte på i 2012, og mer som et vikingetun, setertun. Men nå synes vi det er mest en fiskekamp.
Vi prøver å bli Norges beste fiskekamp. Relatert langs Namsen her. Men Karina, du som driver med forvaltning av en elva her. Hva om elva blir syk? Hvis det kommer sykdom hit, for eksempel gyro, som vi har haft i noen av nabovassdragene, så er jo full krise for hele Namdalen egentlig. Da blir Namsenvassdraget stengt for fiske. Den må antagelig rotenon behandles. Og det er et såpass stort vassdrag at det er veldig vanskelig å behandle det. Så hvis jeg nå tar fram stangen min i bobilen som er litt bløt og går ned i her og kaster ut, og vært i andre elv som ikke jeg kjenner noe til, snakker vi om at det skal ikke noe mer til enn som så? Det kan være det. Så derfor er vi veldig, veldig på det at vi skal desinfisere alt og utstyr som er brukt i andre vassdrag. Også hiver vi her med oppdrettsindustrien som er en ganske stor trussel på to vis. Både på grunn av rømt oppdrettslaks som kan komme opp i elven og gyte med villaksen. Og så er det her lakslusa som er en stor trussel for laksungene når de går ut. Kommer det nye fiskere, kommer det ungdommer oppe til Namsen og vil fiske laks? Det kommer en del nye, merker vi. Men vi skulle gjerne haft enda flere. Det er plass til flere også, i hvert fall utover sesongen. Og så har vi jo sportsfiskelina på Grong videregående her. De bidrar mye til rekruttering. Det er jo en landslinje der ungdom blir lært opp til alt som gir med fiske å gjøre. Vi merker, jeg og de vi som jobber her, da, det at de som fisker litt eldre, da, tar en ekstra helg, ekstra vokko, litt senere ut på å ta med seg ungene sine og podene sine. Da kommer det far og sønn, eller faktisk tre generasjoner. Sønn, og sønnesønn og far. Da. Og det er veldig artig å se at den kommer inn som blir mellom generasjonene. Og de legger til rette for at ungene skal få trives. Og de gjør alt de kan for at ungdommene skal få en fisk på kroken. Da. Det høres ut som et lite eventyrparadis her, og det ser jo ut som også. Men litt med det så skal jeg begynne å ha på meg kokkeforkle. Det skal jo lages litt mat her, og jeg tror jeg har en liten mistanke om at det blir noe som har vel laks å redde. Det tror jeg også. Så følg med, folkens, så snakkes vi snart. Velkommen til Kort og godt. I dag vi på Namsentunet, som ligger rett siden av Namsen. Lars-Erik Vesterdal, eget designerhode og greier. Restauranteier, har vært hele verden rundt og kulinert. Men i dag så er jo du en første reisgutt, nesten. Nei, det. Det er en laks, men det er en... Du, det er en villaks som er fanget ute i Namsen. Og vi har et kamera ved siden av elva, i håp om at vi kanskje får en fisk. Og får du en fisk, så springer jeg dit umiddelbart. Det er jo du som er fiskeren her i duoen. Og som du sier, jeg jobber med mye fine ting. Hummer, østers, kaviar, alt. Men det å få jobbe med en villaks som er fanget, liksom, det er 10 meter til elva, du hører elva ringe forbi. Det er helt unikt, og jeg blir litt sånn, blir litt rørt. Jeg ble det når jeg så en fisken, så er jeg sånn, jeg vet helt hvordan jeg skal oppføre meg, på en måte. Og tenker jeg, dette må vi forvalte på best mulig måte. Og røkt laks, det er på en måte noe som alle har et forhold til. Og røkt laks kan være så mangt. Det kan være veldig enkelt, 89 kroner i kiloen. Eller det kan være et fantastisk high-end produkt. Vi skal varmrøyken med einer. Og vi skal bruke en grill, tenkte jeg. Det har vi har gjort lignende før. Vi har det. Og det er kult, altså. Og vi skal anrette den på flatbrød. Litt god rømme, litt eple, litt agurk og noen fine urter. Jeg tror dere blir helt fan av alt, da. Det må bli det. Vi har én sjanse. Vi har én sjanse. Og den starter vi med nå. Ikke tull det til, da. Nei, det skal jeg gjøre. Vi skal ta ut filetene. Vi har godt kunnet røkt hele dyret, men det blir litt vulgært.
Men dette her er jo alltid spennende å se på. Dette her kan ikke jeg få sett mange nok gang, egentlig. Inn bak ørebeinet, ja. Helt til du kommer til... Knekken der, nei. Nei, helt til du kommer til ryggbeinet. Ja. Vri kniven. Åh, hør lyden. Klakk, klakk, klakk. Er det ribbeinene som fjerner noe? Ja. Og her liksom tegn på at du har en fersk fisk, da. At det knitrer når det skjer den, sånn. Og så blir det sånn. Nei. Så kjenner jeg bare, vet du, så er det en råvare helt I verdensklassen, altså. Det vil jeg påstå. Sånn. Og samme på denne siden. Akkurat like. Det mer stereo, det typen. Det vel like på begge siden. Det to helt like filier. Sånn. Laksebeinet, du kan koke laksesuppe. Personlig synes ikke jeg det noe sånn fenomenalt, men for all del, hvis du har lyst til det, så funker det. Koke som en vanlig fiskesuppe. Sånn. Når vi skal røyke den her, så vil jeg ha med litt av fettet, for her ligger buklist. Og forskjellen på villaks og oppdrettslaks, det at oppdrettslaksen har mye mer fett. Så den her egentlig, det ganske trimmet, den god shape, den karen her. Det veldig, det liksom 100% protein av det. Så her har vi egentlig et lite forbilde, at han typen her, han svøm og slår, han er stikk mot oss, for å si det sånn. Vi litt mer oppdrettslaksbehagelig bygd. Litt mer fett på oss det da, altså. Sånn. Med buk. Så her du. Skjære av bare beinene. Og det trenger du heller egentlig ikke å gjøre. Sånn, for når denne er varmrøkt, så er det bare å på en måte nappe av. Bare nappe ut, ja. Men jeg synes vi skal gjøre litt sånn, et lite raffinement over her, vet du. Ja, ja, ja. Sånn, kniven helt inn med beina, og dra. Det er få sånn. Gangene jeg gjør det, så skjærer jeg av alt. Ja, men da er greit å ha en kvaskkniv. Og så, Robert Merre, ja. Skal jeg vise et triks. Når du jobber med fisk, så ikke sånn, ikke spikk, sant? Nei. Men dra... lange drag, så får du en fin fasthånd på fisken. Men du, altså, jeg har sett det selv som feskkniver, sånn fra... Du bruker jo samme kniver til alt. Eller har du noe sånn... Du har jo med en sånn egen bag med kniver, da. Ja, men det jeg bruker en stor og en liten. Ja, så det egentlig gjør du det, det knivegreiene igjen, da? Nei, hvis du lager sånn fjongemat, så kan det være greit å ha litt, et lite utvalg, da, vet du. Ja, jeg skjønner. Litt arsenal, sånn heter det. Ja. Pakke inn, ikke pakke inn, men legg den på aluminiumsfolie. Kan gjøre det her. Er det forskjell på kvalitet når det gjelder folie? Nei, men det som alt annet. Hvis du kjøper en absolutt billigsten, så kan ikke jeg garantere at det ikke tar fyr eller noe sånt. Men kjøp en ok aluminiumsfolie. Altså godt med salt. Åh, det må det være altså. For dette er så fersk fisk. Den har liksom ikke modnet seg helt tatt. Den fanget nå, sant? Ja. Fanger du den fisken nå? Sånn. Fanget fisk. Dyre og fanget. Godt med sånn flaksalt. Men bare på ei side. Bare på ei side. Ja. Og her, vet du. Åh, har jeg en grill som nedgitt sånn 350 millioner grader. Men det en sånn myk varme, og det skal det være. Sant? Han ganske varm, altså. Det mobilgrillen min, eller? Ja, men vi skal prøve nå. At ikke det hvite proteinet kommer ut av laksen. Ja, ja, ja. Heller lav varme og litt lengre tid. Utfordringen nå, det å på en måte prøve å få nok røyk inn her, så du får den einersmaken, den einerrøkte smaken som er... Den berømte einersmaken. Det er godt, vet du. Det kan være godt, sant? Rett inn halen litt. Halen, ja. Sånn, og så har jeg to lag med aluminiumsfolie, så det ikke blir sånn direkte knallvarmt. Ok. Sånn, tar vi litt noen sånne kvister. Og her kan du gjøre, hva sa vi, sånn at du, hvis du oversnittet interessert i røkt laks. Det var tidligere restaurantmusikere, for eksempel, de var jo veldig glad i røkt laks. Du har jo fått servert mye av det her, tenker jeg. Sånn, så prøv å stikke noen sånne ene kvister i nedre grillen, så at det begynner å knittre litt. Og hør lyden da. Sånn. Og her, hvor får han tak I sånn einer vekste vilt overalt, eller? Nei, du må til skogs, ja. Må du, sånn. På med lokket. Har du brukt deg mye trekk nå, eller har du lite trekk? Nei, nå helt potetett. For dere, det skal ikke bli supervarmt I det her. Nei. Så da trekker jeg nå.
så kommer jo luft fra bunnen opp I grillen, og kølet gløder opp, og det blir mye varmere. Ikke sant? Også, ja. Men det som viktig nå, du ser allerede nå at det ryker inni. Ja. Og nå skal på en måte den røyken på en måte tett hele laksen, og få en litt sånn, blir litt sånn brun hinne på den. Ja, ja, ja. Og så når vi skal skjære den I skiva sånn, vi skal plukke den og lage en skikkelig sånn mørse greie, sånn som flatbrød, og rømme, litt urter, litt eple. Det blir veldig godt, altså. Hør du sa flatbrød? Det ja. Mange sier flatbrød. Det heter flatbrød. Ja. Men hvor Kristina I verden I dag? Hun ute på tur. På tur. Nå sitter jeg her og fått servert kaffe og kranskak av en Sverre Tyllum. God dag. Godt. Godt, ja. Ja, nydelig godt, altså. Det kunne absolutt. Vi fått I det her, han. Jeg tog det. Du, kan ikke fortelle litt om historien? Hvordan startet? Hvordan kom du på å lage kranskak? Nei, det ikke jeg kommet på, vet du. Det ikke ditt kaffe? Nei, nei, nei. Men kjerringa, vet du, hun jo fra Innherred. Ja, og der de jo litt finere på den her oppe I Namdalen. Ja. Ja. Så når hun kom flyttende hit, da ble det baka kranskak. Og så har vi en sånn der mess, oppi, sånn julemess, oppe I sentrum. Og da tenkte vi at nei, det måtte vi nå være med på, så da har vi med kranskak til som smaksprøve. Mm. Og så ble det en kartong som vi skrev navn på, etter hvert som de ville ha. Og den kartongen ble jo full. Ja. Og så blender vi med garantert ikke godkjent tomattilsynet. Og det selv altså. Ja, det forstår jeg. Ja. Og sånn startet jeg nå da. Og siden har du kjøpt på? Og siden så har vi bakket kranskake, ja. Men hvor stor var bestillingen den første gangen etter messa? Det ikke den som kommer I det da. Det var noe I alle fall, det, vi gjorde noe veldig tungvint da, vet du, sånn at det gikk noen meter. Mm. Og det her fant vi ut det, da, at vi kunne ikke holde på sånn. Så det gjorde vi ikke. Nei. Så, men når vi da, eller det jeg bruker å si nå I dag da, det det at nå vi ferdige med å produsere unga, så da produserer vi kranskake I stedet om dette. Ja. Så nå produserer vi ganske mye kranskake. Når barneproduksjonen over, da blir det kranskake. Er vi ferdige med. Ja. Ja. Og så har dere jo også noe dere kaller for tyllrosa, som så fint dandert her. Ja. Kan du fortelle litt om den? Nei, altså det noe, alt ihop produsert på akkurat den samme råvaren da. Mm. Det da, Dane, han ja, bestmora og fruen da. Det klart at vi, han ikke så gammel som hun, men, men det på han oppskrift. Og så har det seg jo således at vi produserte jo hele kranskaka. Og da ble det en del skred. Fordi at det var vanskelig å få det her rengene til å bli rengene når du skal ta dem ut. De kan jo bryte av sonen og så videre. Og da gikk det veldig mye ut grisen. Da. Vi driver jo om gris og forresten, ja. Mm. Og med dagens prisheng på 5% og sånn, så jeg ikke noe særlig å få dem med kranskak. Nei. Så vi produserte da noe, kløfte opp det her I biter. Og produserte da kranskakbiter. Så har vi jo da videreutviklet det her litt grann. Og da har vi jo blant annet laget seg sånne tyllroser. Mm. Og vi laget til noen sånne pinner med sjokolade på. Og ja. Men dere har fått god respons på produktene deres? Veldig, altså det her selger seg jo mer I minne selv. Ja. Så begrensningen det jo hver magneter jeg og fruen ser over for å stande og baka. Mm. Men har dere da utsalg I butikker, eller driver dere bare på bestilling? Nei, vi tekner på bestilling, og så har vi I butikk, og så vi på messa. Ja. For det husker jeg at vi være på messa, vet du, og råk folk. Ja, sant. Den ensomme bondeproblematikken hiver jo vi lyst med å være på messa. Ja, det det man møter publikum sitt. Det der man råker publikum sitt, og der man råker folk, og det kan prate mye skitt. Hvordan ambisjoner har dere, og eventuelle planer fremover? Nei, altså vi må nå prøve å mette markedet med kranskak. Det synes jeg. Mm. Og da må vi nok utvide litt grann. Så vi har planene. De ligger I skuffen. Ferdig planlagt. Ja. Så det egentlig bare å dra dem fram og bygge. Det mangler bare en snøe 3 millioner, så vi I gang.
Har dere noen andre produksjoner på gården, eller går det kun I kransekak og romantikk? Nei, altså, jeg bruker å si at det jo et mjolkbruk. Så vi driver med mjolk, men så hiver vi en del oksa også. Og så hiver vi noe gris, for ikke å glemme mammekyr nå da. Ja. og så har vi skog, og så hiver vi elv. Og der det jo noen laks som litt villøftig å få til. Og der det det jo dem som betaler for. Ja. Men tusen hjertelig takk for praten. Da tror jeg vi setter over til kokene, apropos laks, og ser hvordan det går med deg. Og så tar jeg desserten på forhånd. Takk til Kristina og en flott reportasje fra Tyldum gårdsbakeri. Vester Charles, hvordan går det med fisken? Det lukter herlig, det lukter fantastisk. Delikat. Følg med da. Suttet I fem minutter. Og... Åh! Skjer det her? Det jo helt fantastisk. Det jo bare å pill ut benene der. Nå det sånn like før. Vi kan ha på lokket litt til, og så lager vi en god rømme. Kutter vi litt eple og litt sånn. Vi skal fjonge opp her med da. Ja, jeg regner med det. Så hvis du har litt rømme. Rømme har jeg, vet du. Og her, som vanlig, det går I seterømme. Ja, det hel, ja. Det hel, ja. Det ikke halv, nei. Sånn. Og her jo, du trenger jo ikke på en måte fjonge opp rømmen her, egentlig. For det jo godt I seg selv, det der. Men det skader ikke med litt gressløk. Det synes jeg godt. Og her kapper du fint, da. Ja. Så fint som en på måte, gidde når den står ut. Men du må jo skjære deg, selvfølgelig. Må du. Sånn. Litt salt. Litt pepper. Sånn. Du bruker ikke sukker opp her nå? Nei, det jo godt det, altså. Men det blir litt mer sånn til stekt fisk, synes jeg. Her skal vi ha litt, skal bitte litt rå løk, og skal vi lage noen sånne fine sånne flatbrødbiter med røkt fisk, litt rømme og litt rødløk. Så har du rødløken, Robert Mare? Det har jeg, vet du. Rødløken, ja. Sånn. Vi må prøve å skjære den litt sånn fint, da, så at den ikke så tjukk, for at egentlig, vet du, så synes jeg rå løk kjempefælt. Kjempefælt, men jeg liker ikke det. Jeg gjør ikke det. Men når du får det I sånne setninger, da, og det skjært tynt nok, da gjør det seg, hvis du skjønner. Men sånn hamburger med en sånn skive med rå kepaløk, og det synes jeg helt grusomt. Det godt, ja. Ja, du der. Ja. Sånn. Beskjær en helt sånn hår. Så du skal egentlig bare ha på en liten tråd? Ja, litt sånn. Nei, med rødløk. Bitte litt sånn, ja. Og så bitte litt ut. Og det etter du? Ja, da spiser jeg, for da på en måte litt sånn tanke bak. Der, sånn. Har vi den på plass. Bare ta den. Vi ser hvordan det går oppi her da. Åh, her vet du, nå snakker vi altså. Det ikke noe du setter på formiddagen her og tar ut på ettermiddagen? Nei, altså, fisk, vet du, det blir fort ferdig, det ikke? Sånn. Ai, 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 ai. Kjenn den lukta. Hæ? Det jo smør! Jeg først. Det litt varmt. Her ikke jeg smak på over, men over 30 år. Takk på at det var. Vi vil være igjen, vi. Åh! Tallerken når det flatbrød. Åh! Jeg vet, det laksesmak der som Det smaker sånn, veldig laks. Veldig laks. Og en veldig sånn elegant røyksmak. Ja. Få litt en par sånn flatbrød. Du tenker på flatbrød, du, nå? Sånn. Så tenkte jeg bare lage noen sånne. Det blir litt sånn snacksrett, eller sånn aftensrett, sant? Det blir litt sånn tapas over her nå. Ja, men herre, også et litt sånn godt glass. Men noe, det jo... Hva skal drikke dere her, da? Kanskje et lokalt øl har vært godt. Eller kanskje en riesling har vært godt. En passer ikke rødvind der, da? Nei, det har ikke jeg vel hatt. Nei, jeg vil ikke si det, altså. Kanskje en akkevitt og... Ja, lakkevitt har vært helt fan av alt det, altså. Men tenk deg da, å by på herre hvis du har vært og
og fisket, sant? Så står det... Se her fisken da! Hæ? Her er helt rått! Helt rått! Åh! Fra Namsen i Nord-Trøndelag. 10 meter unna her, mine damer og herrer. Litt rømme. Herre, finn du til butikken, altså. Da skal du... Kanskje du finner på grongen, jeg vet ikke, altså, men... Herre er jo helt utrolig. De har tatt over 30 tonn med sånt i Namsen i år. Men tenkte jeg... Det er utrolig, altså. Det er lov å streke på fingrene, men noen ganger er det lov. Sånn. Da legger jeg fisken her. Det er vi som eter her. Har du et eple? Har alltid et eple. Grønt eple? Det er jo meg. Sånn, ja. Og så er du og det grønne eplene. Det er ikke røde eplene, men Vesterdal. Han, det finnes bare ett eple i verden, og det er... Det er grønt, heter Granny Smith. Men det skal sies sånn... Det er til matlaging, sant? Ja. Du spiser eple, sånn løkevariant. The bad guy-variant. Så er rødt eple, gult eple, golden delicious, masse gode epler. Men akkurat til mat, så synes jeg grønt eple er fantastisk, for det er syrlig, ja, det er frisk, og så er det sprøtt. Sant? Sprøtt eple. Sånn. Men husk å ta klistermerket, for det er sånn kjedelig å få laget den raffinerte raten. Du sier klistermerket, for det er veldig kjedelig. Sånn. Bare noen sånne... Villaks fra Namsen med klistermerke. Noen sånne eplebiter. Bitte litt løk. Oh. Ikke mye, men kun noen sånne hår, sant? Sånn. Så har vi litt sånn... Ta den urten her, den fine urten her. Her er jo byurte. Det er byurt. Litt sånn lilla grønn urt. Totalt unødvendig, men veldig sånn... Det er fint da, sant? Du spiser med øya nå. Det blir litt sånn raffinement over det. Og det her er, med hånda på hjertet, kanskje noe av det beste jeg har laget av fisk noen gang. Det er enkelt, vet du. Sånn, det er flatbrød, det er bakt litt røkt fisk, god rømme, løk, litt sånn syrlig eple. Hva er det, vet du? Kan det føre til at vi kanskje kan dukke opp en helg her og lage mat opp i Namsen? Det har ikke vært dumt. Men prøv det, dere som har tilgang på villaks, prøv det på matbein, på grillen, litt enekvist da. Fannen alt. Velbekomme. Programmet presenteres av Bunnpris. Billig middag, raskt og enkelt.